Make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water. Jeg har grua meg litt, for denne uka har vært helt forferdelig. Etter 3000 meter og treningsøkta forrige gang og alle gåturene og alt sånt, så har jeg vært helt ødelagt i kroppen. Jeg kan sammenligne med sånn jeg følte meg første gang jeg fødte et barn. Sånn har jeg hatt denne uka her. Jeg har vært litt på grineren, men i dag så føler jeg meg faktisk lettere i kroppen. Velkommen, Atte. Takk skal du ha. Så nå er jeg ved sånn ganske greit mot. Hvordan er kroppen etter oppstarten? Nei, det har vært en helt forferdelig uke. Har vært støl? Ja, for jeg hadde vondt her, ikke sant? Og her, og her. Jeg har ikke skjønt en dritt av det, men det er jo fordi jeg har gjort ting jeg ikke har gjort på lenge. Da. Ja, ja. Da skal det sies at de fem andre da, som var med deg på den oppstarten, de kjente helt på samme måte. Hør hva du sier. Jeg er litt dårlig på smerte. Tenker at det er farlig for kroppen å kjøre seg hardt. Men jeg tenkte jeg bare skulle si en ting til deg. Ja. Fordi at, jeg tror det var 5 år siden eller noe sånt, så hadde jeg ikke trent på veldig lenge. Og så skulle jeg hive meg på en treningsøkt på et treningssenter og tok... Det var sånn intensiv styrketime og tok push-ups. Og midt under en push-ups der, så var det akkurat som noen dunket meg bak i bakhuet med en steikepanne. Så trodde jeg hadde fått slag, for jeg fikk en enorm hodepine som gjorde at jeg ble lagt inn på sykehus. Så push-ups er kanskje det verste jeg vet. Ja. Så jeg tenkte jeg bare skulle si det til deg. Ja, det er nyttig. Hvis jeg sier at nå kjenner jeg at nå begynner å murre her, ja, så tror jeg ikke at jeg skal ta så mange flere av den. Nei. Nei. Vi skal ikke inn og løfte masse, masse tungt fra start, ikke sant? Nei. Vi skal inn og gjøre kroppen din mottagelig for styrketrening på en snill måte. Det er i hvert fall tanken. Høres bra. Jeg skal ikke, vi skal ikke inn og løfte masse, masse kilo dag 1. Nei, nei. Nei. Så bra. Ja. Planen for PT-økt med Anette er egentlig basert på min erfaring med å trene damer, kort fortalt, i den alderen, på en måte i en setting hvor man ikke har trent så mye før. Jeg skal gjøre treningssenteret så enkelt og forståelig som overhovedet mulig, og kanskje tiltrekkende på en måte ved at hun skjønner hva hun skal gjøre. Seks. Tre, bra. Tre, løfter veldig fint. Så er det da hamstring curl, altså på en måte baksiden. Da legger man seg da med hælene under den puta. Ja, det føles litt sånn nedre posisjon. Opp mot stumpen. Men jeg skjønner jo at jeg kanskje kan få en litt sånn snasen rumpe etter hvert, da. Hvis jeg gidder å gjøre de øvelsene. Men da er det verdt det. Skal vi se, hvordan var dette her, da? Der, ja. Der er det verdt å ha nesa ned på læret der. Åh, fy katta. Og sånn funker styrketreninga. Du skal ikke komme inn og vite, men du skal komme inn og prøve deg frem. Og jeg er jo... liker jo ikke smerter, og der må jeg jobbe litt med meg selv. Du liker ikke smerte? Nei, altså, nei. Jeg er ikke så innmari glad i det. Nei. Så da... Du har meldt deg på 16 uker selv, vet du. Ja. Styrkemessig så har hun OK beinstyrke, som de fleste. Overkroppen er fraværende, hvor hun også har en problematikk. Det du gjør hver gang du tar i med beina, så tar du i med nakken. Det du skal begynne å fokusere på, som på en måte blir jobben din, selv om vi her trener beina, hver gang du tar i med beina, så skal du stramme magen. Ja. Du skal flytte fokuset fra her oppe, hvor du har veldig lyst til å kjenne etter om det er tungt eller ubehagelig, til å stramme magen, så på en måte du begynner benbevegelsen med å sette spenn i magen, og så dytter du med beina. Magen og beina. Ok. Det er en eller annen problematikk som jeg tror folk kan kjenne seg igjen i. For ved en plage, så unngår man å belaste området plagen sitter i. Så blir man bare svakere og svakere, og så blir plagen bare større og større. Kjenner du noen forskjell i fokuset på når du gjør det? Eller klarer du på en måte å tenke det litt annerledes når du har den? Ja, jeg gjorde det. Ja, for du er roligere her. Du får ikke den lille bevegelsen før du pusher. Nei, ikke sant? Nei, det var veldig deilig at det gikk fint med nakken, for det har jeg vært veldig bekymret for, egentlig. Så kjenner du at det er bak her du skal skvise. Flytte fokuset fra her oppe til her nede. Det er liksom godt for meg å få snakke med Martin om det. Nå vet vi det. Har du pause nå? Ja. Oh, ja. Og har tilpasset øktene etter det. Den synes jeg var deilig. Ja. Ja.
Det er ikke så rart at du syns det var deilig. For det som skjer underveis, er at du begynner å løfte her oppe. Og så klarer du, når jeg sier å ta deg her nede, så klarer du å flytte fokuset ned dit. Så jo mer du får styrka den delen her, som vi nå jobber med, og magen, jo lettere kommer det til å være for deg å få rette deg opp i den posisjonen. Du må tenke nøytralt når det er vanskelig. Og gjerne så må du ha et speil liksom, eller et eller annet å fokusere på. Men denne øvelsen, hvis du klarer å dra deg ned her, kommer det til å hjelpe deg med den øvre delen. Veldig letta og positivt overraska. Akkurat nå tenker jeg at det er kjempeoverkommelig. For det, når man ikke har gjort det liksom, så mange ganger før, så er alle de bare sånn svart smørje. Det er mye greier som står her. Ikke sant? Mange som kjenner seg igjen i akkurat det der. Så det jeg tror vi kan få til vanvittige ting. Skal vi se. Det er klart for dagens lunsj. I dag blir det omelett. Og da er jeg jo så heldig, da, at jeg får lov til å bruke kantina på jobben til å preppe egen mat. I starten så preppa Thomas sto veldig mye til langt på natt og preppa. Det er ikke bærekraftig i lengden. Så spurte jeg Monica om å få lov til å komme hit. Det er genialt, for da kjøper jeg mat på vei til jobb. Og så er det jo så mange ingredienser jeg kan bruke her. Jeg har til og med tatt med kjøkkenvekta hjemmefra. Bra det ikke var burger i dag, da. Bra det ikke er tacotorsdag for tida. Ekstra saus. Ja. Helle oppi den greia her. Men du har vært misunnelig noen ganger, har du ikke det? Akkurat det der er jeg ikke så misunnelig på. Men det er jo litt sånn som i Sverige, for da har man varm lunsj. Ja. Det er liksom alltid... Ja, det får du hver dag. Så lenge jeg får gjøre det her, så får jeg jo det. Nå begynner det å se litt bedre ut, da. Sånn. Da så det litt tyngre ut. Vita, hva syns du om omelett? Det er digg, ass. Jeg elsker det. Ja. Det er ikke så gærent, det, altså. Men du blir jo mett av det. Og så er det bare å gønne på med salat og Ja. Og så er det mest rutine jeg veier, da. Her har du det. Men det er dårlig gjort å ha sånne kjipe kollegaer sånn som Bastian, som sitter og spiser toast inni øret på meg. Da er det liksom litt sunt, for jeg har tenkt på én agurk. Så det er jo helt sykt. Det er det jeg har foretatt av jentaker. Men det er veldig deilig å ha kollegaer som Vita og Wanda og sånn som backer litt.